tusen takk. Og tusen takk for å få lov å bli invitert til hovedstaden. Alle vi fra Vestlandet synes det veldig kjekt å komme til Oslo. Reise fra Bergen. Det var nesten slippende tung. Fordi at sånn, da kan vi si, å, så godt å se sola og sånn. Men det var veldig, jeg kom i går, og da dro jeg fra sånn sommerbergen ned til litt sånn gråere Oslo. Jeg la det umiddelbart ut på Facebook. Det ikke sol i Oslo i dag. Det var veldig sånn deilig følelse. Og så det veldig kjekt å få lov å snakke om et tema som jeg egentlig, for jeg kan en del om kjønn, og jeg kan en del om etnisitet, men den koblingen jeg ikke noe god på. Sånn at plutselig så fikk jeg muligheten til å liksom gjøre noe, et nytt foredrag, altså liksom gjøre noe nytt, som gjorde at jeg fikk lov å tenke nye tanker, og det var veldig kjekt, så det er jeg også veldig, veldig glad for. Og når jeg tenker at jeg kan noe med det, jeg skal bare ta av denne, det var ingen lett sak. Der. Når jeg satt og hørte på din presentasjon om asyl og asylsøknad og sånn, så kjente jeg at jeg ble høyaktivert, rasende, og jeg tenkte at neste gang jeg ringer UDI, så tar jeg de. For jeg en sånn multikulturell bestemor. Det er skal vi se nå, hva betyr dette? Betyr det? Der er de. Her er barnebarna mine. Jeg bruker vanligvis å presentere familien min, og ikke så mye pasienter, for vi folk er folk, tenker jeg. Men her er familien min, og her har jeg har fem barnebarn. Og ingen av de er såkalt ekte norsk. Jeg har en som er kvart indianer, kvart spansk og halvt norsk. Og så har jeg to som er halvt østeuropæere og norske. Og så har jeg to som er halvt egypter og norske. Så jeg er en sånn multikulturell mormor, og mine barnebarn, for at du får den utrolige blandinga. Altså det som er redde engelskmennene, det var jo det at noen kom inn med en annen utseende og hudfarge og gjorde dette landet litt vakrere enn det det var sånn for noen år siden. Virkelig redda de, altså. Og når du ser mine barnebarn, så tenker jeg at den der blandinga er det beste du kan få. Altså. Det er sånne brune hud og lyse øyne, krøller og hva det noen er. Multikulturelt, kjempebra. Men så er det også den der historien som jeg har vært mye oppe i noe i det siste, og det er den der skjulte diskrimineringen. Åpne mobbinga, for den kan du ta. Mens min svigersønn, han har mye mer skjulte. Det er han er fra Egypt, og har av alle ting, da jeg får lov å fortelle historien, bodd i Italia hele livet sitt før han kom til Norge. Og fordi han har bodd i Egypt og ikke avkjent verneplikt i Egypt, så får han ikke egyptisk pass. Og fordi at han er egypter og har bodd i Italia, så får han ikke italiensk statsborgerskap. Og fordi at han har forelsket seg i datteren min og fått barn med henne, så driver vi nå og søker om han skal få lov å bo i Norge. Det er en interessant prosess. Veldig interessant prosess. Og det er sånn at når vi ringer UDI, så må jeg ha sånn mindfulness-øvelse. Jeg må ha mentaliseringsøvelse. Jeg må puste langsomt før og etter. For da møter jeg en type vegg som er helt fantastisk. Det tar cirka en time å få tak i det. Det er de samme dumme folkene i første linje jeg møter hver gang. Det er de som ikke kjenner saken din, ikke har noe med saken din å gjøre, men det er de du får snakke med. Og så sier jeg svigermor til Mohammed, og kan du være så snill og sånn? Ja, har du full makte til det? Ja, det er full makte til det. Jeg finner ingenting av de papirene. Jo, det ligger i papirene sånn. Jeg kan ikke finne det. Kan du være så snill og leite? Jeg kan ikke leite, jeg har ikke tid til å leite. Altså, det samme skvaldre vi får hver gang. Sånn at det er litt sånn, men nå begynner dette å ordne seg. Det har tatt ganske mange år, og vi har vært ganske redde, fordi at han har to barn som er veldig glad i pappaen sin. Sånn at den der skjulte diskrimineringen, der han blir stoppet på gata, vi vet at hvis vi er ute og reiser, hvis noen blir stoppet i tolla, blir han tatt ut. Ikke fordi at han er mer rusende, men han er mørk. Og han er mann, og han er fra Afrika. Og han er til og med araber. Altså det er noe av det verste på en måte han kan være. Sånn at den der har gjort at jeg har blitt etter hvert veldig engasjert i den type tenkning. Og en gang skal jeg skrive en sånn håndbok, ikke rusbehandling, men hvordan håndtere UDI. Og, altså, virkelig, altså.
Den kommer til å bli stor, det skal bare si dere. Og det er noe av det som er trøbbel, det er jo sånn, det der er de som bor i Afrika, sant? Den der er tanken på de som bor i Afrika. Og noe av trøbbelet også, sånn som jeg tenker nå, i Norge i dag, det er det at de som er vellykka, de er enda mer vellykka enn det de var før. Det var jo litt sånn det Hosirus-dama sa, at norsk ungdom er jo så prektig, at de nesten ikke til å kjenne igjen, sant, i forhold til min generasjon. Ikke ruser i seg, de synes det kult å gå på skolen, de synes det helt greit å få gode karakterer, de liker foreldrene sine, de synes idrett topp og sånn. Men så er det de som ikke får det til. Jeg sitter i noe som heter KRÅD, som heter Kriminalpolitisk råd for regjeringen, det vi sitter og ser på kriminalforebyggende tiltak, og dette er i Norge, Sverige, Russland, overalt, så sier de det samme. De snille ungdommene blir snillere og snillere, men gapet mellom de som får det til og de som ikke får det til blir større og større. Slik at det vi får i velferdssamfunnet vårt, vi får et ekstremt urettferdighetssamfunn, og at som politimesteren i København sa, det var enklere før når de liksom fanget en hel haug med uroungdom. For da var det noen greie og noen halvgreie og noen sånn og sånn, og så så du det at marginalisert ungdom også hadde venner som var ikke marginalisert. Mens nå, sa han, hvis du nå arresterer noen i København, så kan du være helt bombesikker på at de er marginalisert. Slik at den der overgangen, der det gikk an å være uskikkelig og litt skikkelig, og du kunne liksom hanke deg inn, den er mindre nå. Og det er ganske skummelt. Det er skummelt at vi er i ferd med å lage et forskjellssamfunn som er stort, og barn på asylmottak, altså, hvordan i all verden skal en kunne få de til å bli integrert med den måten vi behandler dem på? Det er jo helt umulig. Altså, det er jo latterlig å skulle tro det til og med. Så denne marginaliseringen er skummel, og det er skummelt fordi at på et eller annet tidspunkt da, så blir det mer inn og være ute. Det er jo det Willy Pedersen snakker om. Og det handler om identitet og det å få lov å delta i noe som blir viktig, fordi at du skal overleve på en eller annen måte. Slik at denne forskjellsbehandlingen, det er noe av det skummeleste. Og så er det i tillegg, som jeg egentlig skal snakke om, men som er litt sånn feider ut av, det er den kjønnsproblematikken. Jeg vet ikke om dere har hørt i Trondheim i forgårs, på nyhetene, da var det altså på et mottak der for rusmiddelavhengige, så var det daglig voldtekt av kvinner. Og det visste alle. Altså, alle visste, jo da, her blir man voldtatt hver eneste dag, blir man voldtatt her, ja, det er helt vanlig. Altså, skulle det være noe liksom spesiell sensasjon? Og det er da altså i en behandlingsverden der vi retraumatiserer våre pasienter. Altså, vi lager mer trøbbel enn det de hadde før de var i kontakt med oss. Det er ganske skummelt. Det som er enda skummelere, det er forskjellsbehandling. Har noen sett denne videoen her før? Av skimpanser, ja. Dette er en mann som heter Dival. Så hvis noen er interessert i skimpanser og hvordan skimpanser og sånn inn i hodet på skimpansene fungerer, så les han. Han er helt vanvittig god på å beskrive skimpanser, og han eksperimenterer mye med skimpanser. Her viser han noe av det som skjer når du skaper urettferdighet på noe som heter cappuccino-apekatta. Og det han gjør er at når to apekater som sitter i et bur, og jobben deres er at de skal levere en stein til forsøksleder, når steinen er levert så får de belønning. Og belønningen er, det de får er agurk. Og klikker det? Nei, det er bare jeg som hører en klikking. Det er ikke så farlig. Og den, altså de skal da, det de skal da, og de får agurk. Agurk er sånn kneiprød. Sånn cirka det. Det er ikke mer kult enn det en kneiprød. Og det har de gjort 20 ganger. De har drevet på å spise agurk, vært helt greit. Helt det de da gjør er at de innfører til den ene apekatten for drua. Og drua er litt mer lignende de bagettene vi spiste her til lunsj. Mye, mye bedre. Og så skal dere se hva som skjer. There's no monkeys who have never done the task thinking that maybe they would have a stronger reaction and that turned out to be right. The one on the left is the monkey who gets cucumber. The one on the right is the one who gets grapes. The one who gets cucumber, note that the first piece of cucumber is perfectly fine. The first piece she eats. Then she sees the other one getting grape and you will see what happens. So she gives a rock to us, that's the task. And we give her a piece of cucumber and she eats it. The other one needs to give a rock to us. And that's what she does. And she gets a grape.
each of the other one sees that. So he gives a rock to us now, gets again cucumber. She tests her rock now against the wall. She needs to give it to us. And she gets cucumber again. Sånn, dette sier noe om hva nedfeltet er rettferdighet, det å bli behandlet likt. Det at vi skal ha samme muligheter, og da er det også sånn at hvis vi ikke gjør det, så gir det en helt genuint raseri. Og det er noe med at hvis vi ikke passer på at de som kanskje trenger det mest får, det betyr ikke at alle skal være behandlet likedan, men betyr at alle skal ha den samme muligheten til å greie seg, og det betyr at noen i samfunnet vårt skal ha mer enn andre, fordi at de trenger det mer for å få en likt utfall. Og gjør vi ikke det, så får vi trøbbel. Så når vi lurer på hvorfor det brenner i Stockholm nå, eller i Sverige nå, så er det veldig rart at noen lurer på det med en så høy arbeidsledighet som de har blant ungdom der. Eller at hele Hellas sitt perioder går i flammer. Slik at det dummeste vi kan gjøre, det er å lage et samfunn der folk får greie seg selv. Og det er også interessant det, fordi at det også viser seg at det er ingenting som er så viktig som å få lov å være med i en del av et samfunn. Dere ser kanskje ikke dere her, det er ikke så farlig, for det skal jeg si til dere hva jeg er for noe. Men dette er en svær, svær undersøkelse på over 300 000 mennesker. Den er så nære sannheten som er kommet på forskning. Den er så stor at den er nesten sann. Og det de har gjort i denne undersøkelsen her, det de har sett, mennesker som lever med en type lidelse eller i en type risikosituasjon, når dør de kontra de som ikke gjør det. Er dere med? Altså, hvor mye tjener du på enten å slutte med det ene eller begynne med det andre? Og hvis dere ser her, det som, og jo lengre bortover sånn, jo mer effekt har det tiltaken setter i gang. Nedi her er det veldig lavt. Så det betyr at de av dere som flytter til Hamar for å unngå forurensninger i Oslo, har veldig lite å hente. Altså, sånn forurensning har nesten ingenting å si. Enda det snakker vi ganske mye om, ikke så mye å si i forhold til levelengde. Her er det, hvis du driver på med fysisk trening, det trodde vi jo, altså, hør på Støre, hva han snakker om å jogge og herje på, det er ikke så veldig mye du får. Og hvis du spør Torkelsen, han der moromann fra Stavanger, så vil jo han si at dette er jo tida du bruker når du trener. Så sånn sett så har ikke du fått noe særlig igjen for det i det hele tatt. Så der er han. Her er det hvis vi er opptatt av, hjerte-karsykdom, altså høyt blodtrykk. Ikke så mye det heller, som vi kanskje trodde. Her begynner det å gi litt utslag, men dette her er så mye som at hvis du drikker en flaske vin hver dag, så dør du mye tidligere enn hvis du ikke drikker en flaske vin hver dag. Men likevel, så mye gevinst er ikke på det. Her begynner det å hjelpe. Her er sigaretter. Det er skadelig. Det er ganske skadelig, ganske dumt å gjøre. Sånn at hvis du røyker mer enn 15 sigaretter hver dag, så har du betydelig, begynner du å få redusert levelengde. Men ser dere de to der? De er lengst. De er de absolutt lengste. Og der står det, de å få lov å være med i sosiale relasjoner. Og det der står at det å få lov å ha sosial support, å ha venner. Så det er ingenting som er så viktig som for å få lov å være med i et samfunn, og at du har kloke mennesker rundt deg som er i stand til å ro deg ned, ta vare på deg, og du får bli en del av en større virkelighet. Det er det mest viktigste vi gjør. Så at når vi pytter asylsøkere på isolerte asylmottak, så gjør vi motsatt av det forskning sier er bra for psykisk helse. Og så lurer vi etterkant på hvorfor de fikk et rusproblem eller fikk psykiske problem. Det skal litt IQ til for å greie å få til den, altså, synes jeg. Så har jeg sett sånn, hvem er det i Bergensklinikken? Det har jeg ikke sagt, men jeg er klinikkdirektør i en ganske stor klinikk som heter Bergensklinikken, og vi jobber med alt fra
poliklinikk til hele langtidsbehandling og hele spekteret. Vi har 72 senger og 13 000 polikliniske konsultasjoner i året. Ambulerende team, vi har ganske høy aktivitet. Og så har vært inn og sett nå, who is the top? Top 10 på en måte, i forhold til siste årene, i forhold til det med rus. Og da det sånn at de som vi har flest av, det svensker. De drikker sånn mye mer, den største gruppa hos oss, det svensker. Og så kommer vesteuropæere, tyskere, engelskmenner, belgere, folk fra Holland for eksempel. Asia nummer tre. Vi har en del asiatiske pasienter hos oss. Vi har en del fra Sør- og Mellom-Europa, Kolumbia, den type ting. Vi har en del fra Øst-Europa, Polen, Litauen, Latvia, så som har kommet inn etter hvert med arbeidsutvandring. Vi har en del fra de afrikanske landene, da særlig nordafrikanske land. Nord-Amerika, Australia. Australierne, men det ikke for at ikke australierne ikke drikker, men det veldig få av de i Bergen. Det det handler om. Og så ser vi det at hvis du ser på sånn forskjell mellom kvinner og menn, så det på en kvinne går det ni menn. Så hos oss det sånn at vi stort sett, og tallet små også på hvor mange det den stiger, den økende i forhold til hva vi får i behandling, men fremdeles det sånn i Bergensklinikken at det vi stort sett behandler, det hvite, heterofile menn. Det det vi stort sett behandler. Jeg har flere homofile venner enn jeg vet om pasienter. Og det et problem, for det sier noe om hvordan vi inviterer andre inn i vårt behandlingsapparat. Altså, hva det vi legger opp til? Hva skal vi gjøre for å kunne få inn andre enn de som vi allerede behandler? Noe av det som det største utfordringen hos oss, det den traumatiseringen våre pasienter har vært utsatt for. Sånn at de traumatisert, veldig mange av dem, når de kommer til Norge, og så blir de retraumatisert ved den behandlingen vi gir dem. Og så får du en sånn spiral som bare blir verre og verre. Og det ikke småtteri av tortur en del av mine pasienter har vært utsatt for. Altså, de har ikke mer negler, de har skadene permanent. Og jeg som terapeut har ofte trøbbel med å høre historiene deres, altså jeg orker ikke å høre de historiene de beskriver. Sånn at jeg tror også det en stor utfordring for oss i hjelpeapparatet å greie å håndtere det som faktisk vi må ta innover oss i behandling. Jeg opptatt av hjernen, det bør psykologer være. Dette en vanlig hjernes utvikling. Og den sånn, den går fra nedenifra opp, sånn utvikler hjernen seg. Den starter med sånn et skrik ved fødsel, og så skal du bli økende, avansert og mentaliserende gjennom alderen din, altså gjennom livet. Det derfor sånn, jo eldre du blir, så skal du per definisjon bli klokere. Det sånn, det bør en bli med alderen, for å si det sånn. Sånn, og det kan en måle på sånn, en ser aktiviteten på de ulike bitene av hjernen, sånn, at den grå substansen blir mer og mer, sånn, at den utvikler seg mer og mer, det blir mer koblinger mellom hjernen, hjernedelene og lagene i hjernen, som gjør at når jeg tenker UDI, så greier jeg å unngå etter hvert nå å hive telefonen i gulvet. Svigersønnen min gjør det nesten. Så når vi går på politiet for å si hvorfor må vi vente lenger nå, så må jeg si nå må du ro deg ned, så kjenner jeg ikke sint deg selv, men jeg litt flinkere enn han til å ro meg ned, for jeg ikke så traumatisert i det ene, og så jeg litt eldre. Sånn sett er det en fordel å bli eldre. Hvis dere lurer på tenåringene dere, kan noen ha tenåringer her? Du lurer på hva jeg har gjort med dem? Hva var det feil med oppdragelsen? De var jo ganske ok som femåringer. Tiåringer også, men 16-17-åringer, helt pyton. Og det mine barn, kan jeg jo begynne å lure på, så dette en sånn hjerneutvikling som helt naturlig. Og det betyr at sånn, midt i puberteten så det total ombygging av hjernen. Og veldig mange av disse unge asylsøkere, de midt i den der totale ombyggingen av hjernen sin når de kommer hos oss. Og da hjernen mye mer sårbar på trauma. Det jo godt dokumentert etter hvert. Og sånn i den alderen der. Det derfor rus kan være farlig når du tenåring. Ikke fordi at du blir rusavhengig senere, men for at det setter en annen type spor i hjernen enn når du voksen. Slik at sånn skal normalutvikling av hjerne gå. Og da skal det gå bra.
Jeg har jobbet en del i Sør-Afrika, og jeg har lært veldig mye av traumebehandling i de sørafrikanske, sorte delene av den sørafrikanske kulturen. Og noe av det som en av psykologene der sa, det vi tenker, sier hun, det er at vi tenker i et land der du traumatiseres og retraumatiseres kontinuerlig. Altså du lever hele veien i en traumatisering. Så nytter det ikke å snakke om posttraumatisk stresssyndrom som sådan. Fordi at, som hun sier, dette handler om komplekse tilstander som gjør sånn at på et eller annet vis så blir det mye, mye verre. Og det hun beskriver da, det er denne skille mellom overlevelseshjernen og læringshjernen. Og overlevelseshjernen, den er midt inni her, inni der, der ligger overlevelseshjernen. Den har vi fått medfødt i gave, og det er for at vi skal ikke drive og øve på at ting er farlig. Er noe farlig, skal du bli redd, og så skal du springe. Og overlevelseshjernen inni liksom sånn de limbiske systemen ligger noe som heter amygdala, som en mandel, som værer fare, og hvis du har vært ofte traumatisert, så er det den som er utviklet. Så det betyr at hvis du lever under traumatiske forhold, så er det denne overlevelseshjernen som agerer hos deg. Og det betyr at stort sett så er ting farlig, stort sett så skal du være på vakt, og stort sett så skal du gå til enten angrep eller flykt. Fight or flight er det du skal gjøre. Sånn skal du gjøre når du er redd. Og at den er rask, og den er instinktivt, og den er rigid. Altså, kommer det en bjørn mot deg, så sitter du og lurer på, er dette en bjørn, må han tro? Ser han sulten ut? Ja, han har litt store tenner, og han sikler. Kanskje han skal spise meg, hva bør jeg gjøre? Du gjør ikke sånn, du tenker bjørn, og så stikker du. Altså, du driver ikke og vurderer om situasjonen er sånn eller sånn, du agerer med en gang. Den i motsetning til den lærede hjernen, denne hjernen her, som er her inni der, forskjellen på oss og krokodillene, største opplagte forskjellen, det er panna. Krokodiller har ingen panne, det har dere sikkert sett. Inni panna her ligger frontal cortex, som tenker fornuftige tanker, og som vi gradvis, det tar sånn cirka 25 år, å utvikle en hjerne fra å være bare intensiv til å bli ganske mentaliserende. Og i denne delen av hjernen, som da vi mennesker er så heldige å ha, så krever det 25 gode, trygge, fine år med trygge voksne, så får du utviklet denne hjernen til å bli en lærende, lekende, morsom hjerne, som utforsker, danner ny erfaring, som reflekterer, som er fleksibel og mentaliserende. Men ikke hvis du er redd. Altså, da har jo ikke hjernen tid, altså vi har ikke, dette er et overskuddsfenomen å ha det sånn. Så hvis du hele veien er redd, og hvis du hele veien er traumatisert, så er det kun denne biten her som får lov å være utviklet. Unni Hjeltnes skriver om traumatiserte gutter, og har skrevet en fantastisk bok, Løp og kjøp, altså, som sier noe om akkurat det der, disse guttene som får rett og slett en hjerneskade av å bli traumatisert, og det er nøytrale stimuli, det er bare liksom noen ser på deg, så oppfattes det som fientlighet, og du går til angrep. Så derfor kan du få mer vold, fordi at du tolker feil respons, og fordi at du har ikke tid til å tenke deg om dette er farlig eller ei. Det er veldig farlig med omsorgssvikt, og det er veldig farlig å leve under farlige omgivelser. Dette er 3-2-åringhjerner. Den ene har hatt normal, trygg omsorg, og den andre har hatt ekstremt omsorgssvikt. Det er ikke slik at hjerne og sjel og kropp er forskjellig. Dette henger ihop. Slik at når du har dårlige betingelser, så påvirker det hjernen din. Og når du har gode betingelser, så påvirker det hjernen din. Så sånn sett så er vi alle, når vi driver på med forebygging, så er vi hjernekirurger. Vi er med å utvide og utvikle gode hjerner til barn. Og da sier det seg selv at de traumene som beskrives, det er ikke grunnlag for det. Og så skal vi sitte i etterkant og si, ta det sammen. Det er, vi legger en list som sannsynligvis ikke er mulig å nå for mange av våre sine pasienter. Det gjør at når du da har denne komplekse PTSD-en, så er det dette som kommer til å bli trøbbelet ditt. Det er at du ikke lenger bare har disse flashbackene, og du bare ser liksom overgrepene,
eller at du bare sånn blir veldig aktivert uten at du forstår noen ting, eller veldig hyperaktivert, men du får etter hvert en gradvis økende interpersonlig mistillit som gjør at det jo helt naturlig at en ikke vil ta kontakt med behandlingsapparatet. Hvorfor i verden skal en gjøre det? Stort sett så vil en tenke at verden vil meg ikke vel. Altså det er en del av kompleksiteten. Eller at du får dissosiative symptomer som gjør at det ganske vanskelig å behandle, fordi at, og det ser en del av mine pasienter, at når vi da kommer inn på det som er trøblete, så bare dissosierer de, og så sier de, nå går det helt til svart. Nei, nå husker jeg egentlig, går det helt til svart. Jeg vet ikke hva det handler, nei, jeg klarer det ikke. Og så vet vi at blir du lenge nok utsatt for trauma, så får du kjempetrøbbel med impulskontrollen din. Og de av dere som har vært terget på noen en gang, se hvor lett det er å bli reaktivert på det. Jeg for eksempel tåler ikke vektere. Det er mye jeg ikke tåler, jeg tåler ikke vektere heller. De tåler jeg ikke, og jeg reiser veldig mye med fly. Og de der vekterene, og de jeg kan kjenne allerede på vei mot Flesland, at jeg er ganske forbannet. Altså jeg er forbannet liksom før på en måte jeg har kommet dit. Fordi jeg da tenker, nå skal jeg gjennom denne kontrollen igjen, og jeg kommer til å være den nummer tre som blir plukket ut, og så er det sånn pudret mitt, sånn, er det pudret som jeg diskuterer med menn, hva er kosmetikk, og hva er terrorredskap, ting. Og det er det jeg må gjennom gang på gang, slik at allerede når jeg har kommet til Flesland, så er jeg sinte. Uten at jeg har ikke møtt den eneste vekter, jeg er sinte likevel. Og så er det sånn, på en dårlig dag, så kan jeg få med meg hele køa til å lage et hekken på Flesland. Da kan jeg si, rett ut det der med at plutselig så blir man liksom terrorist i eget land, og det er alltid noen bakom som sponsorer, og så kan vi lage. Sånn? Ingen problem, og det jeg kan kjenne er at emosjonelt så er det veldig vanskelig å ta seg sammen. Men fordi at jeg er voksen, så må jeg ta meg sammen. Så når de bare tar meg sammen, sant? Jeg drar til Flesland og kjører, så sier jeg, vektere er også mennesker, og de har barn, og de har mammaer som er glad i seg, og sånn. Og når jeg greier å se det, så er det ikke så skummelt å møte dem. Men hvis du hele veien som svigersønnen min blir møtt med papirene dine, forbannede svarting, ser på deg på bussen, altså hvis du hele veien, hver eneste dag igjennom hele blir møtt sånn, så er det grådig vanskelig å ha impulskontroll og på en måte være helt kul på det. Det er ganske vanskelig. Slik at når vi kommer på politiet og han eksploderer, så sier jeg til politiet, det er jaggu ikke rart. Det må du forstå. Og da er det sånn vi følger reglene. Altså det er... Sånn, det er akkurat som det legges opp løp der du ikke skal få det til. Og så er det denne emosjonelle ustabiliteten. Sant? At det er, du svinger, hvis du har en kompleks PTSD, så svinger du. Du har dårlige dager, du får det ikke til, og selv om noen var grei med det, så spiller ingen rolle, det er bare ikke bra likevel. Det er jo det her vi jobber med, da, når vi jobber med rus, etnisitet, i hvert fall for en del av disse, i hvert fall de som har søkt på asyl og har en grunn til det, altså det er jo en grunn til at de kom hit. Ingen som flytter egentlig frivillig til Norge, med mindre du har en innmari god grunn, egentlig, sant? Sånn at her er det jo en gruppe som strever med å kunne forstå både seg selv, virkeligheten sin og kulturen. Og så, som Mohammed sa når han kom til Norge, så sa han det at det var forferdelig rasistisk å være, for det var ingen som hilste på han på bussen. For han gikk på bussen og sa, hei! Så alle på han. Og så gikk han bort til noen som sa, kan jeg få være med og spille fotball? Så sa de nei. Altså, for de kjente han ikke, sant? Altså, det er det store kulturforskjellet oppi alt som en har med seg fra før av. Vennetrøste venner, bare så sagt det, det er Ibrahim og det er Aisha. Det er barna, og her ser en hvor viktig det er med at den blir trøstet. Her er de på lekeland, og så kommer han bort og sier til sin mor, mamma, har ingen venner. Han var helt forlatt. Så sa storesøster, jo, Ibo, du har meg. Jeg er din beste venn. Og dessuten så er det en i André det også. Og så blir den veldig fort trøstet. Dette er jo bedre enn Valium. Altså, dette er jo det. Altså, hvis den har det dårlig, så er det jo venner den skal ha. Og har du flyskrekk, så skal du ta med en venn. Du skal ikke drive og knaske tabletter, du skal ta med vennen din og dra på fly. Mye bedre effekt, mye bedre aktivering i hjernen, og mye bedre i forhold til at du ikke får... Altså, den avhengigheten her som ble sagt innledningsvis, vi er jo avhengige. Altså, det er jo derfor rus blir trøblete, det er jo fordi at rus stjeler avhengighetsområdene våre, tilknytningsområdene våre, som er biologisk medfødt og som vi skal ha hele gjengen. Jeg har vært i Estland og jobbet en del. Der jobber jeg med kvinner og rus, så det har jeg jobbet masse. Og noe av det som
Jeg skjønte etter hvert, og som de ikke sa til meg, og det var ganske utrolig, det gikk veldig lenge før jeg skjønte at 90% av pasientene i Estland hadde HIV. Altså de har større, nesten like stort HIV-problematikk der som i Sør-Afrika. Og så sa de, det skjønner jeg ikke, hvorfor ikke dere har sagt til meg? Og da sa de at det går ikke an å snakke om i det hele tatt. Altså, det går ikke an å snakke om det, og vi vet at dette er en type som vi påfører unge jenter, særlig unge jenter med rusproblem, alvorlige skader, og det handler om forståelsen av skam. Og skal du jobbe med kvinner, må du skjønne skam. Det tror jeg også du må gjøre med, skal du jobbe med menn, litt annerledes, kanskje, enn med kvinner. Og så er det også noe av det som både vi har felles, fordi at i Estland er det stort sett russere som har rusproblem, så er det bruk av tolk. Og at det å bruke tolk er noe av, for det første som mine pasienter sier, at de stoler ikke på hva tolken sier. Så det er den ene biten. Og det andre er at tolkene er stort sett dårlig, slik at de oversetter feil. Og jeg veileder psykologistudenter i Bergen i psykoterapi, og innimellom der så har jeg, blant annet nå har jeg en jente som er halvt amerikansk, og jeg ser bare sånne bittesmå forandringer i tonefallet som hun har annerledes enn de som er fra Bergen, gjør at vi misforstår hverandre. Så da kan en jo tenke seg hvilken utfordring det er å skulle drive psykoterapi med pasienter og ikke kunne samme språket. Så her må vi få andre etniske inn i utdannelse av leger, psykologer, sosialarbeidere. Vi er nødt til å få det opp, og vi må få det opp fort. Så det må vi virkelig gjøre noe med. Fordi at dette er så komplisert. Og så er det den vanvittige kvinneforakten, som både vi finner i Norge, som du finner i Estland, og som du finner i Sør-Afrika og ellers i verden. Eller som danskene sa det, det verste man kan være i Danmark, det er en kvinnelig alkis. Det er en ting som er verre, det er å være en kvinnelig alkis og være fra Grønland. Det var enda verre. Så du har med den etnisiteten i det også. Sør-Afrika, som jeg også kjenner, der lærte jeg om religion og betydningen av det. Altså hvor viktig det er å ta med det inn i behandlingen. Det synes jeg er vanskelig å snakke om, for jeg har så lite kompetanse på det selv. Men noe med å få snakke om det, og noe med å si hva betyr det for deg, det å kunne snakke med en mann med en klart islamsk identifisering og tro, og si, kan du snakke med meg som kvinne? Og hva kan du snakke med meg som kvinne? Og hvordan kan vi snakke sammen? Og kan vi få det til på en eller annen måte? Og også så er en veldig forskjell på noen av mine pasienter. Jeg har en veldig god venninne i Sør-Afrika, en sort psykolog, som sier bruk av medisinmenn, som dere ikke forstår i Norge, sier hun. For når hun er syk, så ringer hun først til medisinmann, og så til doktoren, og tar alltid medisinmann først. For han gir råd. Ok, ja, det der er leveren. Du går 4 ganger rundt huset, spiser en kylling og står på hodet. Altså, hun får helt konkrete råd på hva hun skal gjøre. Og hvis det ikke hjelper, så ringer hun til legen, og legen sier sånn, ja, hva tror du selv? Og psykologer er jo enda verre, sant? Da tenker du om deg selv. Jeg hadde en pasient i terapi fra et nordafrikansk land, og han sa til meg, altså, enten så forteller du meg hva jeg skal gjøre, eller så slutter jeg å gå her. Jeg er så lei av å høre på at jeg skal løse oppgaven, ikke det du som er eksperten. Og da skjønte jeg at det måtte jeg gjøre veldig annerledes. Så jeg sa, slutt å drikke. Så sa han, ja vel, da skal jeg gjøre det. Altså det var en helt annen måte terapi. Og at ikke jeg hadde tenkt at sånn, jeg kunne liksom ha et større spekter å spille på. Sånn at dette med både rase, altså det at rase har betydning. Hvis du er hvit, så tenker du ikke så mye om det hvis du er hvit inne i hvite befolkninger. Men det å være den ene sorte som hele veien er sort, kontinuerlig, det er at da har du en identitet på det som blir bærende med deg hele veien. Og noe av det, gud, hvor fort tiden går. Sånn er det. Ja. Jeg tror også det er dette med mistillit til autoriteter som de har god grunn til. Og de mangler jo en del begrep for psykiske lidelser. Vi skulle oversette MMPI til sørafrikansk, til Zulu, det gikk ikke an, for de hadde ikke begrep for psykiske lidelser.
det kaltes annerledes. Det het noe med hjertet, og det het noe med noe helt noe med blod og sånn. Slik at når en da innførte en del av de standardiserte forsknings, altså diagnoseverktøyene, så virket det ikke, fordi at pasientene kunne ikke identifisere seg igjen i det hele tatt. Jeg skal si veldig kort, så bruke 5 minutter om kjønn, som jeg egentlig skulle snakke om, og som jeg nå har lurt dere til å bare få snakke om helt andre ting enn kjønn. Ikke fordi jeg ikke er interessert i det, for kjønn er utrolig viktig. Kvinner og menn, vi er selvfølgelig etnisk forskjellig, vi er oppdratt forskjellig, og vi er biologisk forskjellig. Menn har altså 4 milliarder mer hjerneceller enn kvinner. Og vi kvinner har jo alltid lurt på hva i all verden har de brukt de der hjernecellene til. Og det vi vet er at det er til å fange hjort. Lukeparkering, menn er mye bedre på lukeparkering enn oss. Og det er litt det samme, altså 4 milliarder, det er en psykiater i Oslo som har regnet til det her. Det er cirka det du trenger for å liksom fange hjort. Så springer du, og så er hjorten der, så skal du stikke rett i hjertet på hjorten. Det tar cirka 4 milliarder. Har ingenting med IQ å gjøre. Ingenting med intelligens å gjøre. Einsteins hjerne var bitteliten. I størrelse på hjernen, så ser ikke ut av noe som helst å si. Vi har forskjellig størrelse på hjernebroen våre, som gjør sannsynligvis er kvinner bedre, kanskje til å multitaske. Det er litt som forskning som sier at det ikke sikkert er sant, men det tror vi. Og så er vi hormonelt forskjellige. Jo mer testosterin du har, jo mer aggressiv er du. Jo mer konkurrerende er du, jo mindre hensynsfull er du. Jo mer oksytoksin du har, jo mer mild blir du, jo mer varm blir du, og jo mer empatisk blir du. Oksytoksin, det er det som driver ut morsmelka når du ammer. Og som er grunnen til at menn skal være med på fødsel, selv om de besvimer og er veien for jordmora og sånn, så skal de være med likevel, fordi å være med på fødsel øker menns oksytoksinnivå, og de gjør det til bedre fedre. Norske menn er utrolig gode menn, fordi at de har fått så mye omsorgsoppgaver, og de har fått masse oksytoksin. Og det gjør de empatisk. Hvis du har en uempatisk mann, så kan dette bli kjøpt på. Men da må du amme, og så må du få en lege til å skrive ut, men det finnes i nesespray, oksytoksin, og da kan du ta 2 sprut i hvert nesebord, vent i cirka 20 minutter og si, kjære, skal vi pusse opp kjøkkenet, bryr du deg meg? Da må du være lynrask med den signaturen, det virker veldig kort, altså. Men, og så har vi ulike kognitive lidelser. Asperger, autisme er en kjønnssykdom, stort sett bare menn som får det. På hver Asperger-jente går det 10 gutter. På hver jente med autisme er det 4 gutter. Så dette er en guttelidelse. Det sier Simon Bernacoven. Og det han sier er at vi i tillegg til alt det andre, så har vi også veldig ofte en ulik stil å organisere hjernen vår på. Noen av oss er veldig empathisere, og noen av oss er veldig systemisere. Empathiseren er den der flagrende, emosjonelle, ofte en dame. De røde her er damer, de blå her er menn, de grønne her er aspergere. Ser dere? Jo mer opp her, jo flere damer, jo mer ned her, jo flere menn, som aspergere. Oppi her har du emosjonaliteten. Det er hun som flagger i en hvilken som helst klubb. Og uansett hva du har av lidelse, så har hun en større. Hun gjenkjenner din, det er 5 minutter igjen, hun gjenkjenner din lille som sier akkurat sånn at jeg jobber bare mye bedre. Hun har ikke klokke, bruksanvisninger, bruker hun ikke, det er fornærmelser, det er emosjoner overalt, hun er ikke interessert i en eneste ting, hun er bare interessert i følelser. Det er en veldig annerledes person enn den som er totalt systemiserende her, som er som en Asperger, altså Aspergeren er den optimale med veldig opptatt systematikk, no feeling på relasjoner. Jeg har en Asperger-terapi nå, han er lynintelligent, helt sosialt hjelpesløs, og han kan for eksempel si det, han er veldig bekymret for at jeg har så mye ansvar med så lav IQ. Så det er ganske frekt å si, nå har han en mye høyere IQ enn meg, men det er ganske frekt å si, men det mener han veldig. Han sier sånne ting som er veldig upassende, og mens jeg i terapi her er med å dempe emosjoner, så jeg har jeg her mer instruks «How to live your life». Så han har en liten bok, og i den boka så står det regel 1, ikke si det du har tenkt å si. Regel nummer 2, hvis du har sagt det, si unnskyld, selv om ikke du skjønner grunnen. Punkt nummer 3, ved krise ring Kari. For altså, han kan si sånn, du er ekstremt feit. Interessant!
sant så feit du er? Altså, det er bare 4% av Norges befolkning som er så feit som deg. Men det som er enda mer interessant er at du ikke svetter. Og det gjør deg enda mer spesiell. Sånn tror han er stilig. Så jeg fikk en telefon først lenge siden. Da ringte han og sa han, det kryser her. Jeg står på toalettet, jeg tror jeg har sagt noe galt. Og så sier jeg, hva har du sagt? Og så sa han det, hun hadde så grådig fine døyer, det betyr pupper. Og så sier han, ja, hun hadde så grådig fine døyer. Og så sa jeg, jeg gikk bort til det bordet der de satt. Det var et par som ble ute og spist middag, 4 stykker. Så går han bort til bordet og sier han, du har grådig fine døyer. Men tatt all den din i betraktning, tror ikke jeg at dette er dine egne. Og så sier han til meg, skal jeg si unnskyld? Jeg sier, du skal gå hjem. Det snakket vi mye om etterpå, at han da ikke skjønner det. Han blir så grepet av at han har sett noe nytt. Hvis noen er interessert i det, så er denne mannen, Simon Bernard Cohen, det er fetteren til Borat. Kjempegod hjerneforsker. Løp og kjøp han, den boka om the essential differences, der han beskriver nettopp disse forskjellene. Nå har jeg vel ikke mange ting igjen. Ja. Jeg tenker at det er mange ting i forhold til kjønn. Det ene er en posisjon som mange kvinner har knyttet opp til religion i en del land. Språkproblemene som vi har, som er en kjempeutfordring for oss. Arbeidslivet, utdanninger. Nå er det veldig mange andre generasjons råflinke jenter. Jeg har 2 døtre som studerer medisin. På kula hennes kryr det av multikulturelle, veldig disiplinerte, veldig dyktige jenter. Så det er så, i hovedsak så er jo dette en kjempesuksess. Det er jo en kjemperessurs for oss, og en kjempesuksess. Og så er det rusmiljøet sin konservative kvinnesyn. Det er et forferdelig kvinnesyn som ofte er i rusmiljøet, og så forverres alt dette her hvis du har rus som en tilleggsproblematikk, slik at vondt blir verre med det. Og så er det mange andre ting som selvfølgelig virker inn på behandling og behandling. Personligheten din, diagnosen din, kjønnet ditt er en av din, utdanning, type rusmiddel, skader, kultur, land. Det er forskjell å komme fra et land og et annet land. Og så vil jeg at dere skal vite at det er mange gode behandlingsmetoder nå innenfor rusproblematikken som er virksom, som nytter. Jeg har erfaring fra Sør-Afrika og Estland og en del baltiske land, og vi er veldig enige om at folk er folk. Det er en del kulturelle ting, men folk er folk, og vi er mer like enn vi er forskjellige. Og det er også sånn at hvis du møter og har med deg den kulturelle konteksten og bevisstheten på det, at her skjønner du ikke den kulturelle konteksten, og målet er på en måte at vi skal kommunisere, så går det egentlig veldig bra, fordi at rent genetisk er vi jo helt likadan. Så vi er jo ikke så forskjellige som vi faktisk tror at vi er. Så det var det jeg skulle si. Her handler det om å øve seg i terapi, det kan vi snakke om en annen gang. Og så kan jeg si helt til slutt, tusen